Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Søndagsmods. Yes, jeg og Nilsern står på butikken der vi pleier å stå hver søndag. Han der, han står og klør seg bak og lurer på hva han skal finne på, tror jeg. Det stemmer det. Som dere kan se nå i dag, så har det kommet inn John Deere. John Deere 7270R og John Deere 7310R. Dette var en utrolig gjennomført mod. Denne her har så mye nye funksjoner at det er faktisk helt vilt. Vi har drevet godt gjennom og testet noe her før vi begynte på recorden. Og det er ganske brukbart med den traktoren her. Det er modhub.us bare da. Som man ser utenpå, veldig bra tillaget med egentlig alt her. Grillen, alt innom ved panseret, her ned til fremakslinget og fronthydraulikken, og egentlig det hele. Du har utvendig isekontroll på den. Hvis vi trykker på den der, så går tøppstagen ned, og her er motoren. Så kan du ha at der, og når du skal bruke fronthydraulikken på den traktoren her, så går du ut og aktiverer den ute. Du kan aktivere den innan til meg, men jeg synes det var kult at du kunne aktivere den utan til. Den kommer med ganske mye forskjellig oppsett og dekk. Disse her nå har standarddekk. Denne her har crawler track bak. Så hvis vi går på butikken, skal vi se her. Så har du standard, det er det som vi har på de to traktorene. Så har du crawler track, det er kun bak. Double narrow tire, altså tvilling på narrow tires. Så har du vanlige narrow tires, og så har du rear twin, og så har du en hel haug med slik forskjellige oppsett på ja, forskjellige dekk da. Så jeg synes det var som sagt veldig bra tillaget. Så kan du her velge hvor mye vekt du vil ha i felgitten. Det jeg synes jeg var kult da. Så en veldig, veldig innenfor traktor. Du har to oppsett. Du har det oppsettet her på lastapparatet med skogsoppsett. Den som han Nilsern settes opp i nå. Til en eller annen merkelig grunn. Jeg har ikke funnet ut hvorfor, men den er ribba for trekkarmen bak og tøppstag. Så det kan vel kanskje enda at det skal være slik. Aha! Nå har jeg skjønt hvorfor. Vil du vite hvorfor, Nils? Ja, det vil jeg gjerne. Dette der er der, hvis du ser på fronten her, hva er det som skal ligge her? Ja. Kran. Så du skal sette på kraneaggregat bak på traktoren. Ergo, derfor, så er det ikke trekkerma og tøppstag. Da skjønte vi det. Det gjorde vi. Vi har sett og klodde oss i hugget og tenkt hvorfor i alle land og rike. Det må være en bøgg det der har vært menig om. Ellers så bakstusen på den, du har to hengerbremseuttak, du har mye uttak til hydraulikk. Dette er faktisk den første modden jeg har sett at det er animert slanger fra tøppstaget inn på hydraulikken på traktoren, så det var tøft. High hitch, slow hitch, PTO, trekkstenga, godt animert, det så der kan du faktisk heve og senke innan til traktoren, selv om du ikke har noe utstyr på den. Ellers så går det at det samler egentlig på alle her. Og så er det lasteapparat som du skal ha på enda, er quick lasteapparatet. Pass å hoppe litt, Nils. Wow. Når han hoppet ut så klarte han å deaktivere IC-kontrollen min her. Her er den der som har låst seg i rattposisjon. Jeg lurer på hvordan den har låst seg slik. Har du noe for mening om det? Nei, jeg har ikke det. Merkelig greier. Inni her, så er det jo kjempegutt til å lage her med. Når du har hatt døra, så ser du det er gassdemper på døra her. Veldig bra ute- og innelyd. Selv sagt, så er det kuppelys. Når du starter den opp, så kan du velge om du vil starte den på tast, eller om du skal starte den på knapp inne i traktoren. Det er den knappen der. Der starter den opp. Jeg kom på at jeg har glemt å ha en ting. Wheel Co-Volume, det må ha opp i 100. Sånn.
Så har du Slack generelt ellers, så kan du aktivere og deaktivere skjermen på den. Da må den jo stå og gå først. Vi må se her da. Kan man slå på. Dette er jo et kommandosenter. Denne her har faktisk GPS-opplegg. Så hvis du trykker på den GPS-knappen nederst i høyre hjørne, som er merket rød, så får du GPS-kart her. Så kan du velge å gå videre på skjermen, eller du kan trykke vilt rundt det og finne fram i de diverse menyene. Denne knappen der fjerner og setter på at GPS-en. Så har du kan slå tå på sperrer innan til traktoren. Samre går på firesjekken. Så er det opp og ned på hydraulikk, start og stopp på PTO, varsellampe, varselblink, arbeidslys. Og så har du opp og ned på ratt. Veldig genialt. Så har du på blink venstre og blink høyre. Du kan dra rattstamma ut og inn, og du kan velge hvor slags lys du vil at skal stå på traktoren. Så det er helt sjukt hvor mye det er på den her, altså. Det er nesten sånn at du aldri blir ferdig med å prate om dette der og der. Hvem kommer inn av du? Stemmer, ja. Ellers, slik når du kjører den, så er det jo animert hyttefjøring, animert fjøring på forskjelling. Jeg tror faktisk det er animert på bakhydraulikken med. Hva skal man gi på? For øvrig veldig tøff lyd din. Har du lagt merke til det når vi kjører etter vegg, Nils? Det har jeg. Så nå mens vi kjører her, så kan vi ta en liten test på inne- og utelyden. Som de kan høre det, det var stor forskjell. Jeg tror det samme går at på bakruta med, at den med har slippet inn ganske stort støynivå. Det gjør den. Og så, når du kjører med for eksempel den drivkontrollmodden, da, slik som du har inne nå, så skal jeg ta oss og stoppe bopper før vi kjører inn på smørgrava. Enn vi kan ta den når vi kommer inn på smørgrava, da. Vi bør ikke stoppe ute. Må se her. Nå får jeg ikke bomme noe. Sånn, hvis du ikke ser på vennegiret, skal jeg sette den i revers nå. Se, veldig kult. Den skjalter etter hvor slags gir du setter den i. Så jeg synes det der var en kjempekul ting. Men han, det er jo som jeg sa i sted, han er bygd for å gå med den drivkontrollmoden. Som du kan se, beacon lights, altså varsellys, det fungerer. Skal vi sjekke under traktoren her. Her er det veldig bra. Her er det animert for dempinget til forstillinger. Forstillinger med er veldig bra, med kryss og styrearmer. Hydraulikkslanger ut på servoarmer, veldig bra. Den akslinga der i mye motor og girkasse, den snurrer. Det fant jeg og Nils ut i sted. Motor er godt animert inn i ramma. Tank, veldig bra til laget. Slanger ifra bakstussen og frem som går til lasteapparat, den går opp og ut der. Ellers bak så er det med påfølgende veldig bra. Trekkarmen er godt animert inn på traktoren, og samre går opp med hengerkrokatten og dette der og der og der. Som dere kan se her, så ser dere at det er fin bevegelse i det når Nils sitter og vrir att og frem på rattet. Så veldig, veldig topp mod. Dette er en slags skikkelig tommel opp mod. Nå står jeg inne i traktoren hans. Der. Nå driver han og krasjer med han. Skal vi se lys da. Blinklys. Venstre foran fungerer. Og bak. Høyre bak. Og høyre foran. Det er jo litt vanskelig å se blinklysa når den sto på med så mye lys på. Der, første lys, arbeidslys bak, og arbeidslys frem. Og noe slik form for, det er vel noe arbeidslys nederst i grillen på den med, faktisk. Mm. Så når du har vanlig kjørelys, så har du fullt og blend. Som faktisk fungerer veldig bra. Da skal vi ta oss og kjøre opp i skogen. Vi må opp og hugge i busket, og så må vi ta den testen. Dette her er et nyoppstartet save game som var tillaget i dag. Wow! Jeg holdt på å velte, ja. Emma.
asfaltkanten. Var det den du kjulet på? Hva som skjedde med stemmen min der, da? Vet ikke. Flata. Det kjentes ut som det la seg på et skikkelig belegg. Apparatet for mye, si. Ja. Skal vi se noe mye fartstap vi får opp bakken her, ut av veltet. Min datt ned i 32 minimum på min. Men nå. Men hvor, kjører ikke du egentlig et hakk mindre motorstørrelse enn meg nå? Jo. Kjører ikke du 72 et eller annet? Det stemmer, da. Det er rart at de var omtrent identiske da. Ja, jeg glemmer til da at jeg ikke kan springe ved siden av den traktoren. For springer ved siden av den, så da aktiverer jeg isekontrollen. Jeg får bare kjøpe en sag. Nå så. Litt høgde på stokken, ikke noe slik betydelig mye, men sånn cirka der. Da er vi sikre på at Nils får litt problemer med å klatre den stokken etterpå. Hei, Sam! Du! Du, Rima? Ute på tur. Ja, jeg ser det. Ute på tur, akkurat der jeg felte buskene i. Jep. Står du fast, eller? Nei, flate. Nå må vi se her da. Er det lett å treffe med framhjulet på denne her, tror jeg? Hæ? Han stelte seg nesten fast, denne Nils. Ja, dette er ikke noen skogstraktor, for å si det mildt. Nei. Tror kanskje jeg høgde den stubben litt der høg. Prøv du, da. Får du rygga bakover, eller kommer du fremover, så skal jeg ta den mindre. Nei, der kommer den, ja. Nei. Nå, stubben blir jo borte. Var den borte hos deg nå? Nei, jeg ser den, ja. Jeg ser den ikke, men jeg kan fortsatt kappen. Nå skal det være så du kan prøve det på den. Ja da, du hadde den. Det sklir. Jeg så det. Skal vi prøve å avvante en el? Ja. Skal jeg tørre å stå her da? Jeg tror vi flytter med pitt litt, jeg. Det er Nils å kjøre, vi må huske på det. Men jeg ser det klart og tydelig herifra da. At det er utrolig god pendling på den. Så der, ja. Men du sklei over. Men ja. Vi har sett, det er bra pendling på den. Vi kan si oss enige om det. Oh, yes. Da, nå har vi ikke testet ut hvor god den er til å ta seg fram i bakke da, før vi tok den med på opptak. Wow! Åho! Åho, såg du det der, eller? Nei, jeg stod fast. Jeg kom veltene ned i bakken. Kløna selv, da. Skal vi se, da deaktiverer vi fyrsjekk og sperrer først, og så ser vi, aha, han spant meg i gang. Dette var den klarte uta. Skal vi ta den med sperre. Null niks, nada. Fyrsjekk. Nils her. Å, oi. Nei, han sliter med fyrsjekk og sperre den da. Ja. Prøv å egne til da. Whoops! Prøv å rygge opp da. Rygge opp, jekk. Hvordan går det med det da? Kom på! Du er hjertelig velkommen. Nei, faen hater.
Du bare står og hopper. Mm. Men det var bra tillaget, da. Du! Flate, Nils. Dunk. Jeg snudde deg. Ja. Sånn skal vi deaktivere fyrsjekk og sperrer. Så skal vi ikke få se noe kult når vi kommer frem på flata her, så skal jeg bare kitte brems. Det der er kult. Såg fremdekket komprimerte seg sammen, og han fikk full hjullås bak. Wah. Samme hjul på traktoren til Nils. Så jeg vil da i hvert fall si at den traktoren her, den er så sterkt anbefalt. Det er den største tommel opp på Jondir-fronten. Det har vært på lenge fra Mises side. For det har vært mye Jondir, men det har ikke vært så mye å egentlig skrute til. Er du ikke enig? Sant da. Men nå er det jo, Jondir er jo med på FS19, så jeg tror det er derfor folk har begynt å lage så mye Jondir som det har gjort da, for nå kan det faktisk bruke Jondir sine deler uten at det blir problemer. Ja, men da ble det jakket med litt lengde på den der syndagsmodsen i dag. Vi har drevet og tullet, vi har prøvd å lage oss til litt stubber å kjøre på, bomma og herja. Og Nilsen, han har prøvd å stikke kjepper i hjula og være klovn i dag, som alle andre dager. Og det er vel bra. Det er det det blir underholdning til. Så det. Jeg må ta et par ting. Nummer 1. Stream. Folk maser mye om dette enda. Vi skal begynne å streame. Litt usikker. Kan kanskje hende at det kommer før folk vet. Eller så vil det gå litt rann. Jeg tør bare ikke si noe, veldig sikkert, men jeg vet at det er rett rundt hjørnet. Det må glede oss begge til å komme tilbake satt på stream, altså. Det har vi faktisk pratet om lenge nå, at det er noe som er sett høyt på skalaen. Så er det den mods-lista på Shamrock Valley. Den er selvsagt på tur. Men den vil gå litt rande før han kommer, så kanskje mandag eller tirsdag. Jeg ble litt forvirret over hva som skjedde her. Kom plutselig opp at Nils kom på Skype. Er du der ennå, Nils? Jeg er her, vet du. Det der var rart. Yes, nei, men da tror jeg ikke vi skal utfordre skjebnen lenger, med tanke på at det kommer noen feilmeldinger her, så da tror jeg Nils skal få takke for i dag. Takk for i dag. Yes. Nei, men da, ny oppstart, nytt map, nytt spillemetode ifra meg i morgen, så tune inn vanlig tid 07.30 og se hva som skjer. Det kommer til å bli knallmoro. Så da, si bare frem til neste gang, så si takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!